flott fisk på her. Spennende å se om det er laks eller sjø eller det. Har du så jævlig langt ute da? Ja. Nå er nesten på backingen. Ja, den er vel fin. Nå jobber Runaren godt her. Skal du ha den? Den må man ha. Ja? Ja, må ha den. Grattis. Flott den. Det er grei kjøret. Nøgd, Runar? Ja, den er pers. Ja, du har. Det var fin fisk. Den er fisken. Den er fisken da. Endelig er tida her, og vi er klar for en ny langtur. I lag med meg, bror min Mathias, kompis av oss, Runar, og ikke minst Stella, kan jeg ta del i turen gjennom tre episoder. Nå venter halvannen måned i fantastisk natur. Nå kan vi ikke vente lenger. Det er på tide å komme seg på loffen. Ja, Mathiasen har funnet fram. Det er en sjokolade med smak av ostekaka, jordbær. Ekstra stor. Bare 300 gram. Hey. Skal... Nå må jeg lukke noe her borte, han har lyst til å smake. Skal han få smake? Hva synes jeg? Vi får se. En rute, så jeg holder sjokoladen. Hva er dommen? Ja, den var ikke så verst. Det er ikke det verste du har smakt, men det ligner av. Det ligner litt. Nei, det var grei. Smakte jeg på ostekaka. Godt. Ganske artig, det står fisk i tjukt i denne små kulpen her og i kulpen nede for. Deilig! Deilig! Vær så god, trompet! Fin K-faktor på den da. Elvet var flott og variert, og vi fikk bra med fisk. Noen tok med til mat, mens andre slapp med ut igjen. Men det var ikke alltid at fisken ville på land. Jeg har stått fram på fisken. Vi må se. Det har vært mye vaking ute her, så nå får vi se om vi kan få den på land. Det er bra trøkk i den, sier. Det er en flott kulp her. Da gikk det h**te da. Ja,
Det var nog lite starka ord, men det är okej, det är mesta fisk. Ja. 2 kilos kanske. Ja, då kan man nog ha våra. Ja. Det är ju fin fisk i denna älva här så. Ja. Ja ja. Det har kämpat flera möjligheter. Tack så mycket. Att du har haft en god period med lite dålig väder och väldigt mycket vind. Så mycket vind att vi inte kom oss igår med kanoan igår. Så följde vi lite att vi förtjänte en fin värsdag att det gammalt. Och nu ska det få se hur vi kosa oss. Nu är guttarna igång med att finna ved här. Filéerna de ligger klar. Så ska vi varmryka idag. Oj, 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 oj. Jag måste glömma sista då. Ute i strömmarna tog han en flott kulp här. Det blev en liten en på morgonkvisten. Det gjorde han. I stilångsen för morgonkaffe. Han hade fiskkläderna mina nu på morgonkvisten. Ja, ser nog bra ut. Ja, detta kom på en av de finaste ullrattarna jag har fått. Ja, flott han. Flott fisk, feit och fin. Ja, skicklig feit. Ja, fin han. Ja då. Väldigt fin matfisk. Ja. Han är hårdare, han har satt sina bästa dagar. Ja. Gratulerar. Thank you. Efter lite fisking på morgonkvisten var det på tid att paddla vidare. Thank you.
fyra med resvin. Det är gott. Då har du glädd av detta. Ja. Noen har ruset vid teltet. Han er bak kamera nå, mens andre har fisket. Så Mathias har fått en sånn pukkellaks, en handlaks. Så den får vi se på. Det var fornuftig å gå i land nå, sånn vind tok seg opp på et blunk. Så nå skal vi legge oss med et fint vatten i, det er en kilometer å gå. Så det blir fint. Noen som har vært å handle i dag. Fried chicken. Fried chicken. Toothpaste, du slipper å snulte på grisen. Salt og sev. Den er oppveten. Litt av urge. Litt da. Og to vepsikoder. Det er ikke spøk han får tak i ute i villmarken. Nei. Den ligger og venter på deg. 50 kroner. Herlig. Det skal bli snacks senere i dag etter middagen. På grunn av den ustabile veien, vel mot av beina fart mot neste destinasjon. Vi vil ikke ta sjansen på at veien skal gjøre at vi ikke rekker flyet hjem igjen. Det er nede her en plass vi må ha kjem. Bort på... Det er nok å se ut, det er en del flotte plasser der. Samme med elve eller med vattnet. Så, det er jævla flott ut her nede. Elve. Etter en lang dagsmarsj ble noen leir etablert og fiskekort kjøpt. Her skal vi slappe av og kose oss de siste dagene før vi vender nasen mot sivilisasjon igjen. Så var fisk oppe, så vart nu inte det där sista. Sista kastet sa han. Så såg han fisk. Typisk gris. Jag var upp med smäckan när du filmar mig. Vi finner oss nu i ett fantastiskt flott område. Men fiske är utfordrande. En annen utfordring vi møtte på denne sommeren er de hinsides mengdene med pukkellaks som svømmer rundt i fjorda og elva her i Finnmark. Som at laksefisken ikke har nok utfordringer fra før, så skal invasjon av pukkellaks komme oppåt på. Dette må vi finne ut av. Vi ser bra med fisk i fjorden, men han vil ikke helt ta. Vi utforsker elve lengre oppover, kulp for kulp, men ingenting.
Vi vandrer videre nedover, og elven er helt nydelig. Så treffer vi på han. Og plutselig ser vi både ørret, røya og laks på kort tid. Åh, den har vært fin. Skal jeg hive ut det? Nei, den har fin fart. Ja. Var det dumt da? Artig! Ja, dette er artig. Nydelig. Jeg har han her på meg. Ja. Fredag, så han skal ut igjen. Nice. Thank you. Dette er det siste vi gjør på tur. Så det er ikke annet enn å si takk for tur. Det har vært helt fantastisk. Nå reiser Runa og Mathias og Stella hjem. Så siste del av turen skal være 2 uker alene. Følg med i neste episode. Uansett. Han har fint.